Men hva betydde Kjell Skaug Andreassen for din karriere? Jeg kan med hånda på hjertet si at jeg hadde ikke fått alle disse landskampene og spilt proff i utlandet på den måten uten han. Altså, sånn er det bare, for at mange av de øvelsene vi gjorde, de var fysiske, men de handlet mest om det mentale. Jeg var en fyr som... jeg var ikke født med verdens største tiltro til at jeg skulle kunne greie alt. Men han var ekstrem på å bygge meg opp. De hadde et sånt mantra. Hvis du trener normalt, så får du normale resultater. Mm. Vi skulle ikke ha normale resultater. Vi skulle ha noe som var noen hakker. Men etterpå så satte vi opp denne, og vi satte opp to kasser. Trodde du da i utgangspunktet at du kunne gå over dem? Nei. Du gikk du over dem? Ja. Hva som skjedde med deg som gjorde at du gikk over dem likevel? Nei, jeg overbeviste meg selv om at jeg kunne greie det. Forbasket viktig at hvis du tar et standpunkt, så tar du det 100%. På første gang han sa til meg, du kan bli den beste keeperen Norge noen gang har hatt. Det var en joke. Altså, det var en vits. Altså, det var jo ikke i nærheten. Men så sprengte han vekk en del av de derne grensene som satt i min egen skalle, og betydde ekstremt mye for meg som keeper, men på mange måter også som menneske.